Tusen takk til dere som har hjulpet meg med å få Instagram tilbake. Jeg vet hvem der. Det er han som har kommentert, han er Patrick Sahar driten. Som har kommentert på den hjelp meg-videoen. Det er jo han som er det. Håper jeg det. Hvis ikke, så vet jeg ikke hvem det er. Heldigvis har jeg Instagram tilbake på noen av dere fans, eller noen av dere, eller ja, mange av dere, jeg vet ikke, som har tilbake til passord og sånt. Så ja, tusen, tusen takk. Men da kommer jeg ikke på Snapchat. Da er vel han igjen på deg, siden jeg ikke kom meg på. Og Kaja bestemmer meg, eller hun har sett at en eller annen har snappet. Og så sendt det til meg, og ja. Jeg kommer ikke inn, bruker navnet er visst riktig, men passordet, det går ikke. Jeg får ikke til å bytte passord. Det går ikke, fordi man sier at man skal skrive inn i mailen sin. Og det gjør jeg, for den bruker jeg hver dag, til å blogge ut og på sånt. Og så kommer ikke noe videre, den bare klikker. Det er sykt. Så hvis noen hadde giddet å hjelpe meg med Snapchat, og så fått, ja, så hadde jeg blitt kjempeglad. Tusen takk til dere som har hjulpet meg. Tusen takk.